Jag har flera sagt att Bibeln är åren 1841 var som reformationsbibeln är det vårt, men det passar inte. Så att det har alltid funnits två strömmar, eller tvär bibler. Åren 1841 fanns han alexandriske teksteren. Hver han fanst? Tja katolsku kyrkjene. Jesuitaner gav ut en bibel som til øyder Douay Rheims, bibelen kom ut i 1620. Hon en alexandrisk bibel. Her og i alle de måneder som finnes, tar måneder som jeg har vist her til, her nummer 11. Og tar 100 av oss, jeg ferdig fortsette. Alle disse måneder tar funnes i middel King James, og tar bibelene som lykkes med King James, og Douay Rheims. Og tar bibelene som kommer ut, båar som kommer ut av føreskon, mer alexandriskar, mer som Douay Rheims, enn hva det lykkar av en rettare protestantiskare reformationsbibel. Øysen enda bibelen til Victor. Heter en katolsk bibel. Tid babsar i førjon til det var en katolska bibel. Hon viker av synder fra Dalsa bibel. Hon synder rattare, men hva som ekv? 15%. Og løyde synder. 15%, nei, det var ikke. 5%, 5-20. Men, ja. Jeg ætler å takke og Jesu navnet. Lukas 4. Lukas 4 og vers 41 og Jesu navn. And devils also came out of many, crying out and saying, Thou art Christ, the Son of God. And he rebuking them suffered them not to speak, for they knew that he was Christ. Thou art Christ, the Son of God. Hatta sier til at sonur Guds Kristus. Kristus sonur Guds. Det ikke tvær personer. Begge de tingene var oppfylt i Jesus Kristi av Nazaret. Han sonur Guds, og han Kristus. Ja. Og hva sier Luther? Jeg spyr bort. Ja, men la meg lese det for der. Es führen auch die Teufel aus von vielen, schrien und sprachen, du bist Christus, der Sohn Gottes. Christus, der Sohn Gottes. Gamla danska. Och så får djävulen ut av mange, ropte och sagte, du Kristus, den Guds son. Guðbrandur Þorláksson. Djöflar fóru út úr mörgum, kallandi upp og sögðu, þú ert Kristur, sonur Guðs. Þú ert Kristur, sonur Guðs. Så leser man þetta her. Hvað þetta for nekka? Ja, Bibelen så kallar jeg tja Victor Danielsen. Gjemar kraft. Hva stendur her? Ytler andar føru òsni ut ur mongun, og tar upp tu sonur Guds. Og han han ikke Kristus? Sagt du hatt en annar tekstur? Hatt en annar griske tekstur? Hatt stendur en øren tekste? Hva stendur etter å? Hatt stendur å katolskun, alexandriskun tekste.
Katolikerna tan linjan från Rom och gång ner till Alexandria. Linjan från reformationen ut här, hon går till Byzantium och till Antiochia. Och vi Alexandria gera. Hade två imisk stö, tvär kälter, tvär typer av bibler, tvär bibler. Annor sann, annor pervertera, annor Guds, annor Satans. Det är Satans bibel. Vad heter Øysten Satans bibel? Nu läser jag här, Tjadal, Øysten gitler andar för ut ur mångon, och röpto och sötto, tu är sonur Guds. Det blekar Kristus väck. Och det Satans, det särst långt och i Genesis troi ta i Satan skal citera god, ta utletter han. Han utletter og han ranger. Tänk vad han gör först. Arna lägger nekka trätt, men han lägger också en trätt. Men först utletter han, och så rongte han, och så lägger han en trätt. Och spyr inte vad det här säger. Ja, men det säger det samma. Grundalleg är det samma. Hvis grundalleg är det samma, så är det bara en pekkelus under örvis i åring av det samma. Men det är det samma. Här ständer, han räk ösni andar ur flöjri och tar röpt då. Tu är sonur Guds. Her sendte tei røptu. Hver er tei? Det var et eller annet som røptu det. Og et annet som støtte meg av, det var en dag jeg gjør det et innslag. Det var Matteus 13, la bare teka det nu. Jeg husker om det 18 nå. At det stender her, at det stender om det er omvending og en rettere bibel. Men her stender det, og her er det kallet at gjøre Guds vilja. Det er det samme å vende om og at gjøre Guds vilja. Matteus 9, 13. Var det vær? Her stendur i seg her. Ikke komna sannføra tei og langt gjerra Guds vilja, men tei som ikke gjerra Guds vilja. Så er det her lærer og boar gjerningskristendom, og gjerningskristendom, hvis det bygger at det er ikke kristendommer. Det er ikke kristendommer. Ta øyra sier at det er ikke komna kalla hinna rattvøyso, men syndarar til omvendingar. Hinna rattvøyso. Det er ikke, Guds ord sier ikke de som gjerra Guds vilja. Guds ord sier de rattvøyso. Men så sier han, men syndarar til omvendingar, og du fjerne omvending fullstendig ur her, og du er brøtt. Men det er naturen, eller naturen, oi, du som er av Satan, her som Satan stedet at han fyrir, det er til at han uteletter, og han brøyter, og han legger et rett. Og så enda du ved noen som slett ikke er Bibelen. Det er ikke Bibelen. Jeg skulle lese det som føreska King James sier i Lukas 4:41. Og djævlar øysene kom ut ur mongon, djeilandi ut og siande, «Tu erst Kristus, sonur Guds.» Og harstande tøyr, løvde han tøymon ikkje at tala, «Tu at tøyr vistu at han var Kristus.» Så er du her giver enden av versen med møyning, «Tøyr vistu at han var Kristus.»
Hvordan kunne jeg vite det? Jo, tar søtt du da. Du stendet det her, i enda noen. Du var Kristus. Du jeg tar visst at han var Kristus. Sørst du? Men her er anker hildet til Kristus president, at den fjernede æreferna, til at det er det versen av lukkavat. Nei, ta øyre være i baumføren. Annars gjør versen om mening. Men i Textus Receptus gjør det mening, og i King James Bibelen, og i alle Textus Receptus Bibelen, og her vi først King James. Guds året kom ut av førskon, ta øyre FKJ, gjør så vel.